Christoph Collins och en volym. Ja, Cecil Gid. Ikke stress med ord, for da blir jeg stresset. Ja. Vet du hva? Sissel har litt grann sånn angst for opptre-syndromet. Med tanke om for sin Steven, så begynner det å komme seg. Hva sier du, Sissel? Nå er stresset. Jo, nå kjente jeg det. Hva kjente du? Nå kom det faktisk noe. Ja. Og dessuten har Sissel litt grann sånn komplekser, for hun litt sånn, kan være litt sånn mannhaftig. Men det skal ikke tenke på, Sissel. Du er en flott kvinne. Ja. Men du, nå kan du ta jakken min. Og så ikke sitt på kassetten før jeg sier det. Sant? Ok, nå er jeg klar. Trykk på play. Woo! Nej, alla jag har det bra. Vi är där ute.